Sett grenser, krev orden, så får du det til. Mitt motto det er tydelig, man kan det man vil. Med hushold og nannies, jeg stoler på deg. Men jeg heter Jan Martin Jonsen, og jeg spiller Mr. Banks, som er da faren til barna som får besøk av Mary Poppins. Jeg synes jo at jeg spiller hovedrollen i stykket, selvsagt, fordi min figur, Mr. Banks, han har gjennomgår ganske store forandringer i løpet av stykket. Han er tatt av orden og regler og at ting skal være ordentlig, og så i løpet av stykket så får liksom Mary Poppins til å løsne opp i hele han, så han finner tilbake og blir en hyggelig familiefar. Ja, vi jobber på, vi har veldig dyktige dansere og sangere, og vi har fryktelig gode skuespillere og sånne som er med her, så det jobbes på. Jeg tror vi ligger foran skjemaet. Jeg prøver å si det, at vi gjør det. Hvorfor? Fordi det er en fantastisk forestilling, fordi det er en fantastisk fin historie. Det er, altså, det er teatermagi. Det er folk som flyger i taket, det er masse dansere, det er stort band, det er farger, det er rørende, det er morsomt. Det er alt det som teater og musikal skal ha. Ja, jeg skal nok danse. Foreløpig lite dansing. Jeg hadde egentlig håpet på å danse litt, så jeg fikk liksom strammet opp kroppen litt. Men jeg tror jeg skal snike meg med å danse litt, kanskje på sidescenen eller bak eller noe sånt. Men jeg har ikke fått steppesko, så det er tydeligvis ikke, trengs ikke der da, på steppescenen. I kirsebærvei.